Oslo Varme ønsker å være en foretrukken aktør innenfor termisk energi. Men hele poenget er at vi skal møte kundens behov. I Oslo har vi en utfordring. Det er en tett by. Det er kjempekrevende å gjøre noe i allerede et veldig veletablert område som Oslo by. Men vi har noen unike muligheter som oppstår i forbindelse med noen utfordringer. Vi har en helt ny bydel som heter Hovinbyen, som skal utvikles. Og som dere ser på kartet her, så er det et område som ligger langt inne i byen. Oslo kommune har stilt et mål for Hovinbyen, at det skal være en del av en nytenkende og framtidsrettet byutvidelse med bærekraftig sentrum. Det er en utfordring i seg selv. Og det er opprettet et eget fora som er sydd sammen av mange samarbeidspartnere, som vi kaller Innovasjonsdistrikt Hovinbyen. Og hele dette området skal ha en rivende utvikling, og er sannsynligvis Norges største satsingsområde for bytransformasjon. Det er helt veletablert med bygg her i dag, og det skal gjennom en vanvittig transformering i den kommende perioden. Hva betyr det av utfordringer? Altså, det er mye eksisterende infrastruktur, og det kommer vanvittig mye ny infrastruktur som skal etableres her. Vi har Statnett, skal legge en høyspentkabel inn bakken gjennom hele området i en kulvert. Elvia skal også ha høyspentkabler ned i bakken. Vi skal ha mer kollektivtransport. Dette skal være et hovedknutepunkt i forhold til kollektivsatsninga til Oslo kommune. Kommunen har kjempehøye krav til klima og klimareduksjoner, og mye av det skal gjøres gjennom redusert transport i Oslo by. Det kommer stor grad av mange nye næringsbygg i dette området. Hallo, de kommer til å ha varme- og kjølebehov, og det er vi som termisk energiaktør nødt til å prøve å tilfredsstille. Plan- og bygningsetaten er ganske krevende. De stiller krav til eiendomsutvikleren. Ok, vi skal ha blågrønne tak. Det betyr det skal være grønte elementer, eller skal magasinering av vann. Det kommer mye mer nedbør i Oslo nå enn det vi har opplevd tidligere. Og så skal man håndtere alt dette overvannet. Og vi er nødt til å være en del av løsningen på hele problemstillingen. Overvannshåndtering, der må vi også kna hodene våre. Det er ikke bare energi vi skal tenke på, men kan vi tenke begge deler? Altså, alle disse elementene sammen når vi ser på problemstillingen og diskuterer muligheter. Det er et dårlig grunnforhold her, og det er faktisk så innmari pakka i bakken her, at også i all verden skal man lage gode løsninger. Sånn som energibrønner kan bli veldig krevende å putte inn i dette området. Ikke er det tilgang til noen fjord, og ikke har vi noen elv. Kjempemorsomt! Og så for en ingeniør så er det et drømmebilde, ikke sant? Vi kan endelig få bryne oss. Men jeg ser jo det at konsulentene, de bare sier, what? Altså, hva i all verden skal vi gjøre her da? Altså, det er nesten et håpløst bilde. Men det skal bygges sinnssykt mye næringsbygg i dette området, og vi må finne en løsning. Og da kommer løsningen. Vi jobber. Og dette er ikke bare innovasjon og en idé, for vi har tatt investeringsbeslutningen nå i juni i forbindelse med å bygge et mikroenergisystem, som jeg vil kalle det, for Hovinbyen. Dette blir et unikt samspill mellom eksisterende fjernvarme og det vi kaller altså fjernkjøling, og så sagt fjernkjøling, det er områdekjøling. Som dere ser, de røde strekene her, det illustrerer det eksisterende fjernvarmenettet i hele området. Vi er her. Motorveien er laget til å distribuere den delen av overskuddsenergi som vi kan utnytte fra annen aktivitet. Og så har vi et datasenter som vi har gjort en kontrakt med. Her er det etablert, eller vi er i ferd med å ferdigstille nå, en sentral hvor vi produserer kjøling til datasenteret, og så utnytter vi spillvarmen ut på fjernvarmenettet. Hovedveien er laget, det er bare å ta den i bruk. Her har vi utnyttelse av spillvarme fra industri. I tillegg har vi anlegget, energigjenvinningsanlegget for håndtering av avfall oppe på Haraldrud. Her utnytter vi også spillvarme fra industri og bruker ut på den fantastiske hovedferdselsåren som fjernvarmen er. Og så kommer det nye. Vi har et unikt samarbeid på gang i forbindelse med etableringen av Construction City. Det er et stort samarbeidsprosjekt med nytenking og innovasjon innenfor byggebransjen. I morgen så kommer det en prosjektleder fra Construction City og skal snakke litt mer om det.
I dette prosjektet så har vi fått muligheten til å leie areal i underetasjen. Det skal bli totalt 100 000 kvadrat, og vi skal ha 1400 kvadrat, hvor vi etablerer en stor kjølesentral med potensiale for å produsere 20 megawatt med kjøling til alle de næringsbyggene som kommer i dette området. Kjempespennende, men kjempekrevende. Selskapet er etablert i forbindelse med et veldig godt samspill med en annen aktør som også jobber med energiløsninger, og vi har laget selskapet Hovindbyen Energy Hub. Genialt navn. Det er ganske fint. La oss nå gå inn på denne løsningen. Nå kommer vi inn på den der helt geniale biten her, som er kanskje... Nå skal jeg summere opp alle innovasjonselementene i prosjektet. Vi er inne på unike løsninger for samarbeid på forretningsmodeller. Vi ser på teknologi, utnyttelse av smarte systemer, og i tillegg så skal det være en av de vesentlige klimabidragene til denne bærekraftige byutviklingen for området. Nå starter vi. Følg med. Her har vi Construction City-bygget. I underetasjen kommer Hovindbyen Energy Hub. Her etablerer vi nå da et joint venture-selskap sammen med et datterselskap i AF-gruppen, AF Energi. Og vi har utfordret hverandre gjennom mulighetsstudier for prosjekt for å få på plass de mest geniale løsningene på produksjon basert på de rammebetingelsene vi har i dette området. Energisentralen skal jo da bygges også i veldig tett samarbeid med et stort annet byggeprosjekt. Jeg kan love dere at her er mange grensesnitt å ta hensyn til. Dette er ikke lett, men det er utrolig spennende, og vi har gjort mange spennende modeller på samarbeid, som kanskje vi også kan overføre til andre hvis dere ønsker å ta kontakt senere. La oss gå inn på flere av essensielle fordelene her. Dette å ha sentral kjøleproduksjon, ja, hvorfor er det noe genialt da? Utfordringen er ofte at vi erfarer veldig mange næringsbygg blir overdimensjonert på effekt når det prosjekteres. Hvis bygget blir overdimensjonert, så kan det bli veldig dyrt å bygge, og det blir vanskelig å drifte optimalt. Med et sentralt produksjonsanlegg og distribusjon, så vil vi, hvis kunden ikke trenger den effekten, så kan vi si at nei, men da kan du gå til neste bygg, og så kan vi selge effekten igjen. Så kan den kunden slippe å betale for den effekten han trodde han trengte, men bare for den effekten han faktisk tar ut. Det er en del av konseptet vårt. I tillegg har vi jobbet veldig rundt dette med at kjøling er et effektbasert produkt. Og det å kunne bruke riktige temperaturer og få mest mulig utnyttelse av temperaturen, det er kjempeviktig. Så vi har snakket med masse av disse som sitter og prosjekterer anleggene, og så har vi funnet at hvis vi måler den returtemperaturen, så lager vi det som en del av kontraktselementet for å få en høyest mulig delta T, og så gir vi kunden en rabatt hvis han skulle finne på å klare å levere høyere returtemperatur, og så gir vi en liten fi hvis han skulle levere lavere. Da har kunden en stimuli til å gjøre noe med sin drift på sekundærsiden, som også passer inn på at vi ikke trenger å bygge større rørdistribusjon eller produksjonsanlegg enn nødvendig. Skjønte du det, eller? Den der er veldig fin. I tillegg så har vi en systemvirkningsgrad med denne type teknologi. Her blir det kjøleturbiner som er bestykket opp i flere deler, slik at vi kan få en optimal drift av selve sentralen. Vi ser fra leverandørene nå at vi kan få ca. 5,6 i virkningsgrad. Dette er veldig mye bedre for et enkeltstående anlegg. I tillegg må vi jo da nevne dette med jeg snakket med overvannshåndtering. Vi vil utnytte spillvarmen fra Hovindbyen Energy Hub inn i Construction City i så stor grad som mulig når de trenger varmen. Men på de varmeste dagene om sommeren så trenger ikke de all varmen, og da må vi dumpe noe overskuddsvarme. Her har vi oppgradert fordrøyningsmagasinet fra 50 til 500 kubikk, slik at vi vil dumpe noe varme i fordrøyningsmagasinet. Jeg tror ingen har gjort dette her i praksis, det er prosjektert mange ganger, men dette skal vi nå da bygge. Dette blir dritkult. Viktig med smart styring. Og så har vi dette med takarealene. Plan og bygg stiller krav, og vi er nødt til å hjelpe alle disse nye byggeprosjektene til å kunne frigjøre areal fra tekniske installasjoner, slik at du kan få grønne lunger. Bier kan fly, blomster kan blomstre, og folk kan bevege seg rundt. Kjempeviktig for en del av det sosiale miljøet.
I tillegg så har vi jo da i et slikt tett område kjempeutfordring i forhold til at du, det ikke plass. Altså, vi kan ikke gjøre så veldig mye ned i bakken. Da pepper du en kollektivtunnel eller så tar du en kabel. Altså. Det ikke greit å gjøre noe ned i bakken. Og hvis vi kommer med rør, så slipper vi å være en del av den utfordringen med alt dette som skjer nedover i bakken. Og så kommer det ekstra lille spennende som ble nevnt her også. Hvordan kan vi være en del av effektavlastningen på nettet? Her har vi trenger elkapasitet til kjølemaskiner. Og det vi har funnet ut etter direkte analyser at vi ser at vi kan bruke trafokapasiteten til kjøleproduksjon også til elbilladeparken som Construction City skal ha i sitt parkeringsareal. Så det vi gjør at vi frigir 2,7 megawatt fra egentlig lokal trafoinstallasjon de vil ha gjort ved at de kan få lov til å bruke trafokapasiteten på kjøleproduksjon. Totalt for hele området med den systemvirkningsgraden vi har, så frigjør vi 10 megawatt som avlaster kraftnettet ved å etablere denne type løsninger på bare kjøleetableringen. Det ikke dumt. Så har vi en klimagreie som ikke så veldig mange snakker om i Norge, men som man snakker om i veldig store andre deler av verden. Og det at vi har en forpliktelse på å prøve å fase ut eldre kjølemedier med skadelige klimaeffekter. Ved å ha et anlegg hvor vi har sentral produksjon og distribusjon, så vil vi også kunne raskere stimulere til utfasing av de lokale eldre anleggene som har gjerne veldig mye uheldige kjølemedier fremdeles. Akkurat på samme måte som fjernvarmen har sørget for å fase ut oljefyring rundt omkring, og i dag kan vi si at vi mer eller mindre er fornybare på termisk energi i byer i Norge. Dette det jeg kaller kindereffekten. Så da må vi bare sørge for å dere få med dere litt ekstra på veien her. Dette Fortum Oslo Varme sitt bidrag på innovasjon til bærekraftig byutvikling. Og i dag vi på en konferanse angående urban energi, og jeg vil påstå at dette urban energi. Takk for meg.